before. On that clear day, on that clear day, you'd see forever and evermore. Surprising refrain. Wide awake, I can make my most fantastic dreams come true. My romance doesn't need a thing, no, not a single thing. My romance doesn't need a thing but you. Nå var du, hvor var du nå? Jeg tror det, ta på deg brillene. Eller kanskje han allerede har vært på kreftskiva, jeg vet ikke. Det kan vi også være. Det er lang vei, langt fra Endebakknes og hit. Nei, kan ikke du ta en vanlig med oss i brillene? Det går ikke. Ni fantastiska män som haven bebor och bebyggar, finns någon skönare konst här i livet än den? Ni starka, ni tysta, ni lugna, ni trygga som vet hur man splitsar ett tåg som finner en kurs genom natten. Ni som för båten i hamn över svallande våg, ni män som vet allt om vatten. Ack, den som kunde brassa en mars, göra ett slag, snöra ett slag. Ack, den som kunde akten om törs, köra en sommardag. Som haven bebor och bebyggar, finns någon skönare konst här i livet än den att angöra rätt en brygga? Jag levde lycklig här med dig och mina katter, ett liv i synd och utan omsorg. Jag blir frälst, försonad med min karaktär, för jag har aldrig förmått att säga nej till någonting som helst och inte nekat mig det ena eller andra och levat livet tills jag krossades en dag. Ja, nå varmer det opp. Nå er det ny konsert igjen. Nå skal vi høre på oss her. Det var fantastisk. Vi har vært på flygel. Og nå skal vi høre på socialisten Dima Vista Club, som både Håvard og Kristoffer spiller i. Så det er veldig bra. Thank you.
i sømning så snart jomfrun har dratt. Som har det alltid vært med jomfrun. Jeg vil sove om en liten stund. Tusen takk for nå og god natt. Thank you.
Altså, den der forrykende konserten her, det jo den mest gøyende konserten jeg har vært på noen gang. Og det som var helt vilt var at de hadde bare juleting. Og som hadde kulminert og lagde poporia og tullet og tøyset. Og så det puff musikere, vet du. Med, det låter jo skikkelig bra, helt precis. Og det bare tull og tøys hele tiden. Og da viser det seg at det går an å lage tull og tøys og spille musikk. Og ha det gøy og la publikum glede seg over at man har det gøy på scenen. Og det det vi skal gjøre i Haikun. Det det vi gjør. Vi skal glede og vise glede på scenen vi spiller. Det det som får publikum med oss, som gjør at de vil boke oss igjen. Vi kommer tilbake med flere konserter fra Ribbias her på Lillestrøm 29. desember 2023. Ekte Haikun, så det jo selvfølgelig pølse i barn. Og der forsyner vi oss grovt, mens vi går rundt, og her det plass til å både høre musikk og drikke øl og kusse seg. Det god plass. Vi kunne hatt enda flere folk. Neste år? Hva skjer neste år? Og ja, neste år da skal vi spille her. Haikun skal spille her. Nå skal vi inn og høre litt på Staffan og Karsten Stiansen. Spiller rett her inne. Og det går i ett hele tiden. Du kan bare gå rundt og slappe av uten stress, køer, noe som helst. Her går det i ett, så nå skal vi inn på scene 5 inne i restauranten. Vi skal høre på Maiken Christensen. Og da tar vi og hører på henne litt, og så skal vi tilbake igjen til den store salen. Og da kommer det Real Thing. Og det gleder vi oss veldig til, da. Du har ikke hørt det? Jeg har aldri Real Thing live, nei. Aldri hørt det? Nei, det blir bare helt annet. Så da tar vi en liten slapp av ting her inne, 10 minutter tid. Og så går vi inn på den store salen og hører på rilting. Men vi tar vel bare et klipp fra marken nå. Gjør vi ikke det? Ja. Gjør det. Hvem er dere som så månen der ute i dag? Den bare som en kæmpe stor ost, som henger der og skinner ut over oss alle. Så jeg har jo... Ej, den ikke fuld i dag. Der andre, der fuldere, vil jeg hellere sige. Så her kommer, ja, nu begynder vi at nærme os, tak til jer. Den hedder selvfølgelig, ej, jeg skal ikke sige, hvad den hedder, jeg skal bare sige, Er det en G? Prøv at høre en G. Det er bare jo, Lillestrøm.
Jeg ser bare, er det en vagl? En, to, en, to, en, to. One little moonlight can do. One little moonlight can do to you. You're in love, your heart's a flutter all day long. Kiss, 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 scatter. My poor tongue just will not utter the words. I love you. What a little moonlight can do. You wait a while and the moonbeam comes peeking through. You get cold, I can't resist him. And all you say when you have kissed him is ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. Her sitter vi nå og venter på at Real Thing skal starte konserten. Og hvem dukker opp? Kristoffer, gamle Kristoffer fra Haitun. Og kona. Og dukker opp. Det skikkelig artig, vet du. Det altså... Hva synes du om Ribbyåsen? Ja, det dekkabord. Det bare å gå fra en scene til en annen, og ene flinkere etter den andre. Og vi har hatt en fantastisk setting nå med Håvard Fossum, med vel et kjent navn, og jeg har skjønt at Kompen er et kjent navn. Strukturerne våre. Ja, så det skal du ta vare på. Dere er det flinke folk. Det er bare å herme. Ja. Var jag genom våt och kall och tänkte genom massa saker som har hänt stunder som man har och en man som jag känner. Thank you.
Thank you.